Da er vi klar til fjerde runde av Næringsteft. I år blir det en heldigital versjon der vi skal ha spennende workshops, vi skal på innovasjonsfestival, og vi skal ha masse bra mentoring, og vi skal bli kjent med hverandre. Med meg nå her er Terje Krøvel, du er leder for næringsliv i Sparebanken Møre. Kan ikke du fortelle litt hvorfor gjør banken dette her? Jo. Som den store lokale banken så ønsker vi i Sparebanken Møre å være en tydelig pådriver for nyskapning. Det inkluderer da også etablering og fremvekst av nye bedrifter i vårt lokalsamfunn. Og gjennom Næringsteft så har vi en unik anledning til å sørge for at nye gode ideer kan realiseres. Dette er jo et program for nyskapere i tidlig fase. Mange av de som melder seg på, de har jo ikke startet noen firma, de har jo gjerne bare en idé. Så prøver vi å hjelpe til med å få det fra en idé til å bli en forretningsidé. Du sitter jo også i juryen. Kan du fortelle litt om det? Jo, erfaringen min fra juryen er i alle fall at selv om en million er selvfølgelig en tydelig motivasjon for mange, så er jo den kompetansereisen disse deltakerne får være med på. Altså med gode, kompetente mentorer, de får rådgivning, erfaringsutveksling, faglig påfyll, inspirasjon, og de kan også bygge nettverk. Så som jurymedlem så er jo kanskje det mest spennende det å se den utviklingen deltakerne har fra samling til samling. Og det er sterkt motiverende både for min del som medarrangør av Næringsteft, og også som jurymedlem. Etter bare den første samlingen så har vi allerede knyttet et svært nettverk, fått mye kunnskap som vi vil ta med videre. Hvorfor er businessen min til? Hva bidrar den til? Hvor hjelper den? Dedikasjon på den jeg holder på med. Ikke være litt entreprenør annet hver dag, men være opptatt av akkurat det målet du har. Det er mange som spør hvem Næringsteft er for. Og du, Birgitte, du var jo en av de som var overbevist om at dette var ikke noe for deg. Jeg hadde vel en oppfatning om at det gjerne var i forhold til ja, fiskeri eller mer sånn dingser som ble utviklet. Og så fikk vi en presentasjon av deg der vi så at her var det et mer mangfold som var også ønsket. Og vi er jo i ettertid utrolig takknemlige for at vi meldte oss på. Kort, hva er det du driver med? Vi produserer lyddempende reinlavsprodukt, primært da som en lydabsorbent. Støy er en kjempeutfordring i veldig mange lokaler. Mm. Når du meldte deg på, og du kommer videre til semifinalen, kan du fortelle litt om den opplevelsen du hadde med å være med på Næringsteft? Ja, vi var jo, det er jo litt sånn som gründer, sant? Så er det veldig mange ting som gjerne er utenfor komfortsona. Her kom vi rett og slett i dekket bord. Det gjaldt jo både det faglige innlegget som var, men det var en utrolig bra kombinasjon med også disse her minglepausene. Det å nettopp møte så mange som er i akkurat samme situasjon, og så kanskje gjort seg erfaringer som man kan dra nytte av. Og i tillegg da få være med videre der vi fikk tilgang på et smykke av ulike mentorer som stiller til rådighet tiden sin, og alle vil det vel. Så vi følte jo at vi har fått en gavepakke. Og så er det noe med disse her innleveringene som var på slutten. Så jeg vet ikke om du kjenner igjen, men jeg er gjerne sånn som utsetter ting som du kanskje ikke kan så mye om. Og da måtte jeg bare få levert inn, for alle vet jo at det er bra å ha det på plass, sant? Budsjett og likviditetsbudsjett og forretningsplan og disse tingene. Så for oss så fikk vi en rå framdrift på selve prosessen vår. Så veldig takknemlig for å ha vært med. Mm. Vil du anbefale andre å bli med på Næringsteft? Ja, absolutt. Der er vi veldig klare i talen. Altså. Både det å bygge nettverk, men også det med den faglige påfyllen. Så det er virkelig å anbefale. I Næringsteft så er vi heldige å ha med oss mange dyktige mentorer fra næringslivet. En av dem har vi med oss i dag, Henrik Rung fra advokatfirma Kvåle. Først lurer jeg på, hvorfor i all verden velger du å være mentor for gründere i tidlig fase i Næringsteft?
Vi håper jo at vi kan være med og bidra da. Men det er klart at liksom den vurderingen og beslutningen den har flere sider. Vi også for vår egen del så er det spennende å følge tett på unge kommende i næringslivet, både selskapene og aktørene bak det da. Og så som sagt håper jo vi at vi kan være en ressurs for dem i en tidlig fase og gi dem råd. Hvor vi kan, altså vi bidrar jo på det strategiske og det rettslige rundt det. Og håper at vi kan bruke jussen preventivt for å, slik at de rigger seg på en god måte og kanskje leser bildet litt lenger frem. Og kan legge gode taktplaner fremover da. Hva er de vanligste feilene grunner de er i tidlig fase? Det kan nok være mange da, det vil jo variere selvfølgelig, det er jo, dette er jo helt individuelt da, men det er klart at det begynner jo, i hvert fall, nå har vi vært med, jeg har vært med noen år og sett disse prosjektene, og vært, enkelt er jo helt unikt, men en typisk feil er jo at den gode ideen som de har, når det skal veksles over i en struktur for å legge en forretningsplan og bygge en strategi, så må man passe på at på den ene side ikke takten blir for høy, at man går for fort frem. Og så prøve å blende det godt med at nettopp den iveren og den visjonen og inspirasjonen ikke drepes da i kjedelig arbeid rundt dette. Da. Så finne den gode matchen mellom å planlegge godt, slik at ikke du snubler eller kommer feil ut fra hoppkanten, og samtidig holde på kraften og gründerånden i dette da. Jeg tror det er der kanskje de største fallgrubene ligger da. Det er jo liksom litt av tanken med næringsteft, det er jo å koble gründere tidlig for oss med etablert næringsliv og få de gode råd tidlig på veien. Har du noen tanker om næringsteft innen runden, hva du håper som møter deg der? Det som jeg synes er spennende er jo at vi de siste, altså både i fjor og sånn som det legges opp i år, så er det jo et ganske stort antall deltakere som forventer, altså var med i fjor og som forventes å være med i år. Og det gjør at vi får et veldig sånn rikt tilfang på spennende prosjekter og ideer. Så er det spennende med næringsteft at de som får, altså melder seg på og får anledning til å delta, de via de ressursene som stilles til disposisjon da, og de møteplassene som skapes via næringsteft, så får de jo et veldig sånn variert utvalg og variert tilgang på kompetanse og ressurser rundt seg da, for å både filtrere ideene sine, kanskje spisse de og foredle de, og på den måten også bli mer relevant og kanskje også gjennomføringskraft kraftig da, til å på en måte få dette ut i den virkelige verden. Da gleder vi oss til å se hvem som melder seg på i år. Det blir spennende. Så tusen takk, Henrik. Takk, jeg gleder meg. En av utfordringene han har når han er gründer, det er ofte å formidle hva ideen går ut på. Veldig ofte er han redd for å fortelle det. Han er redd for at noen skal stjele ideen. Og forklaringen blir ofte litt generell når han skal presentere det. Så en av de tingene vi jobber mye med, det handler rett og slett om å få andre til å forstå hva han driver med. Karen, du har vært med på Næringsteft to ganger. Ja. Kan ikke du fortelle litt om hvordan det var første gang du møtte opp i Fosnavågen? Ja, da møtte jeg opp i Fosnavågen, ja, helt alene. Jeg hadde kjørt ganske langt, og det var veldig spennende. Så jeg visste egentlig ganske lite om hva næringsteft var akkurat da. Jeg hadde fått en anbefaling fra en Trond i Vindel om at det burde jeg melde meg på. Fikk forståelsen av at det var veldig mange gode ideer, veldig mange flinke gründere, veldig mange gode team. Samlet på et sted, og så begynte jeg allerede fra første dag med god kompetanseheving for oss, og gode foredrag og innlegg, og etter hvert så,
så skjønte jeg hva næringsteft var, og at det var veldig bra at jeg hadde meldt meg på. Det var første runde. Mm. Da var du en av deltakerne. Du kom ikke videre til semifinalen. Så meldte du på deg igjen. Mm. Hva skjedde da? Ja, da hadde vi i løpet av det året bygget et mye sterkere team. Vi hadde kommet lenger i utviklingen. Vi hadde fått litt mer... vi hadde fått støtte, og vi hadde kommet ganske mye lenger på flere punkt. Og da kjente jeg egentlig på meg selv at vi var bedre rigget. Jeg vil jo presisere at næringsteft er for gründere i alle faser, for jeg har jo egentlig opplevd å vært i to faser de to omgangene, og har ikke ville vært foruten den opplevelsen i den første gangen jeg var med heller. Men jeg kjente nok at vi var bedre rigget, og at vi var ikke kommet for kort og ikke for langt. Og det var utrolig utviklende da, det året vi var med her. Du ble jo ganske drillet blant annet på pitching. Kan du si litt om den prosessen? Ja, jeg husker når jeg var i startfasen som gründer, så, og noen sa at du må øve inn en sånn pitch. Så visste jeg ikke hva jeg var. Det var å google hva er en pitch. Neida. Men i hvert fall så fikk vi god drilling på det. Vi fikk beskjed om alt fra hvor lang bør den være, hvordan bør den poengteres, og hvordan bør du opptre når du skal pitche. Så det var utrolig god læring i. Og det er jo for mange å gå utenfor komfortzonen sin og gjøre det. For det er sånn som du sier at det er ikke alltid like lett å presentere ideen sin og få formidlet på en kort og enkel måte. Så det var en god læringsprosess og har hjulpet til både da og etterpå. Du fortalte meg i sted at i finalen, når du skulle pitche for juryen, så gikk ikke det så veldig bra? Nei, det stemmer veldig godt. Da var jeg var veldig godt forberedt. Jeg var veldig fornøyd med den presentasjonen som vi hadde laget, og jeg gledde meg egentlig til å presentere. Men jeg hadde et lite usikkerhetsmoment på noen tekniske greier. Og det skjedde jo da, at jeg ble litt for usikker på det tekniske, med hvor jeg skulle. Ja, hvor ting var og hvor jeg skulle skje når, og det satte meg litt ut de første 2-3 minutterne i hvert fall, og jeg tenkte at oi, nå klusser jeg til det her. Og desto ja, da ble jeg tenkt at nå går jeg videre og så tar jeg det, for jeg har jo øvd så mye på at jeg kan jo ta ut og inn, være trygg på deg selv og bare ikke se på manus, men gå videre uten. Og da følte jeg at jeg kom inn i det igjen. Og så gikk det veldig bra. Og jeg synes det var et veldig sånn fint bevis på at ting trenger ikke være perfekt. Egentlig. Så lenge du får formidlet det du vil. For du gikk jo hen og vant hele næringsteft. 1 000 000 kroner. Ja, tenk det. Hvordan er tida etter næringsteft vår? Ja, det har vært... altså, det var... Først så var jo den her kompetansereisen som vi var med på, og alt som vi fikk gjennom næringsteft, som endte med at vi vant. Det var jo en helt utrolig opplevelse. Og i ettertid så har det har hatt så stor betydning for oss. Det har hjulpet oss videre i forhold til støtteordninger og det å kunne få begynne utviklingen på en helt annen måte enn vi ville hatt mulighet til hvis ikke. Og egentlig så har alt bare rullet en vei etterpå, og det har vært en veldig positiv tid etterpå. Mm. Tusen takk for at vi kom med, Karen. Det var veldig hyggelig. Takk for at jeg fikk komme. Vi er jo inne i en spesiell tid. Det merker vi også på næringsteft. Nå skal vi kjøre en hel digital versjon. Du ser jo litt trendene som skjer i samfunnet på næringslivssida også. Hva forventninger har du til årets sesong og deltakere? Det jeg håper i alle fall er at det kan være noen innslag av
nytenking i forhold til den markedssituasjonen vi har fått nå på grunn av pandemien. Vi ser at markedsforholdene har forverret seg for mange. Distribusjonskanaler har blitt endret. Jeg håper at vi får en del ideer som er knyttet til det å tenke nytt i forhold til den situasjonen. Det er kanskje, behovet er kanskje større nå enn det har vært noen gang for å tenke nytt og det å skape ny virksomhet. Så er det selvfølgelig krevende for juryen at hvert år så har det vært veldig mange gode forretningsideer på nok så ulike bransjer, ulike forretningsområder. Så det å klare å sette disse opp mot hverandre og ta det vi føler kan være en rettferdig avgjørelse i forhold til hva som er den beste ideen, det er svært krevende. Vi så jo første året vi hadde næringsteft, da var det mange som sendte inn ideer som de håpte skulle bli realisert av andre. Vi skulle hatt en Spotify for aviser, for eksempel, var en gjenganger. Kan ikke du si litt om hvor langt man har kommet for å kunne være med i næringsteft? Jeg føler jo at jeg ikke behøver å ha kommet så veldig langt. Kanskje litt forbi bare i det stadiet. Det bør kanskje ha gjort en vurdering av om dette er en forretningsidé som er mulig å kommersialisere. Men på den andre siden så vil jeg jo få hjelp til det underveis. Så har du en knakende god idé, så kom med den selv om det skulle være på en gul lapp. Jeg får hjelp underveis til å videreutvikle dette. Hvis du har en god forretningsidé, eller du går og har lyst til å bli gründer, så anbefaler jeg å sjekke ut Næringsteft og melde deg på innen 1. november. Det Næringsteft og Sparebanken Møre har skapt i lag med partnerene sine, det drar gründerskap i regionen her til et helt annet nivå. Premien var en ting, men den reisen, den utviklingen, den hjelpen du får, de treffer akkurat på de punkter som en gründer har behov for. Vi har jobbet hardt veldig lenge, og det å på en måte se at det gir resultat, det er helt fantastisk. Søk. Det er kjempenyttig. Dere lærer masse, og dere får bli med på en utrolig reise. Det å få være en del av det nettverket og få tilbakemeldinger på ideen sin, det er gull verdt, altså. Ikke null. Meld dere på Næringsteft. Det er ingen tvil. Dere har ingenting å tape. Dere har alt å vinne.